Hva er det som gjør en by god å bo i? Hva er det som skaper en god klimavennlig by? På vårt studie så lærer vi å stille spørsmålene som for eksempel hva skal til for at flere bruker sykkelen? Og hvem er byen best tilrettelagt for? Bil eller fotgjengere? Skal vi ha park eller høyblokker? Lekeplass eller parkeringsplass? Og hvem er det som bestemmer hvordan fremtidens byer skal se ut? Samfunnsplanlegging det handler om hvordan vi kan involvere hele befolkningen, slik at alle kan være med å påvirke stedet de bor. Jeg har valgt samfunnsplanlegging fordi jeg er opptatt av det som skjer rundt meg, og jeg har lyst til å bidra til å påvirke. På vårt studie får du innblikk i hvordan lokale aktører jobber med byutvikling. Dette studiet er fremtidsrettet, og jeg har lyst til å jobbe med en samfunnsutvikling som fremmer både folkehelse og sosial bærekraft. Vi vet at samfunnsplanlegging er viktigere enn noen gang, og vi trenger gode planleggere som kan kommunisere med folk. Fremtidens byer trenger gode samfunnsplanleggere som tør å tenke nytt.